Som kjent så var det hungersnød i Norge på 1800-tallet, og mange måtte ro til Danmark for å hente korn til familien sin. Nå skal jeg fortelle dere om en av disse. Kanskje noe de savner alle. Terje Vigen. Da. Ingen fisk. Nå skulle vi gått med middag. Terje, du er ikke med korn igjen. Har vi ikke? Ja. Du har ikke mye annet for Terje Vigen å gjøre nå. Ferden over det store hav mot Danmark sto for døren. Terje, du må være veldig forsiktig altså. Engsmin har blokkert hele skaret. Du må ikke bli tatt. Jeg er så glad i deg, så endelig glad i deg. Jeg skal prøve så godt jeg kan. Forhåpentligvis så går det bra. Ha det, hva er det? Ha det. Pass på. Alt ikke som planlagt for Terje Vigen. Da han kom til den norske kysten, ble han sett av en engelsk yacht. Han prøvde å rømme, men det var forgjeves. Og den engelske lorden viste ingen nåde. Terje Vigen sitter med seg i prisonen i mange år. Da krigen var slutt i 1814, ble Terje Vigen sendt hjem til Norge. Han visste ikke hva som stod han i møte. Hva som han fryktet. Familien var ikke lenger der, og hans hus var en fremmeds. Til tross for sin motgang, fortsatte Terje Vigen sitt liv som kystlos. Dette var historien om Terje Vigen, mannen som offret alt.